det er som jeg, men hvorfor hopp? Altså det er selvforklaringen, det vet du. Hoppsporten med all sin, skal vi si, spenst og landing, det er noe som er, altså noe som er særegent, vet du. Fordi at grekerne og alle de folkene på den tiden drev jo da og fann opp idretter, vet du. Og der er hoppsporten ekstravagant. Altså det er ikke noe som da de fann opp. Altså hoppsporten, vet du, den fann opp seg selv. Og det er viktig for å klare å være. Og du kan si at den har blitt videreutviklet gjennom det å gjenskape prestasjonene til prestasjonene i seg selv. Og det er særlig da typisk sånn Orkdal-fenomen, det vet du. Altså vi oppe i Knykken, vi drev jo da og hoppet. Og det kan, når du da driver med en såpass individual sterk sport, så er du nødt til å være et godt kollektiv. Altså det sier jeg selv det. Og poenget da, vet du, at når du da skal klare å være komplementær og relasjonell i forhold til deg selv, så er det viktig da at du er bevisst din egen rolle, vet du, i forhold til altså det godfot-teoretiske hoppet, hvor du da fungerer i lag med, skal vi si, både bakken og snøen, og bakkesnøen, altså det henger for så vidt nøye sammen med det. Og det kan være at når du da er kommet inn i en sånn postulær sats som da kreves, altså du er nødt til å være det, og da er det sånn at all vi hopper an, jeg sier jo vi det, og det er ikke tilfellig det, altså fordi jeg jo drev jo da å hoppe, og hopper jo enda også, men det blir på en litt sånn mer egosentral, individual, kollektiv, annerledes vinkling ned. Men i hvert fall altså, hopper han i dag, vet du, de er preg på at det er liksom litt for mye kapital og alt for lite mat da. Altså det, vi vet du, var jo gjerne litt, skal vi si, tønger i satsen og tønger i det meste, men vi hoppet ikke noe kort her, vet du. Men vi drev, altså vi hoppet vi. De andre nå driver jo mer å skreve på ski, vet du, og det er ikke vakkert, og det skal liksom ikke være det. Nå er det bare kapitalen, og det liker ikke vi, vet du.